Ok, my babies. Det har vært godt og langt tørke på denne kanalen her. Men nå ruller det på alle bøyger og kanter her. Og det er fordi jeg er nødt til å lage en liten react på prompa ny i Flauritsen. Rekrutten er nå over, så jeg tenker å prøve å ta alt i en video her. Da kommer jeg til å gå ganske fort gjennom det. Der kommer de durende innover på gamle vrak av en bil. Neida, det var en veldig kul bil. Jeg var veldig excited for å få være med på kompani Lauritsen. Det er kanskje mitt ultimate drømmeprogram å være med på. Jeg var i militæret selv for lenge siden, og jeg hadde et veldig behov for å vise at jeg kunne være en god soldat, siden da jeg var i militæret, så var jeg en veldig dårlig soldat. Vil dere ha en video hvor jeg snakker om hvor dårlig soldat jeg var? Fordi ja, det ble noen gode historier. Da kan vi få til det. Skriv i kommentarfeltet om du vil ha det. Herregud! Jeg blir litt rørt, ja. Ja da, der er gutten på ballen. Det var rett i baklengsstup, altså. Shit. Hør etter! Hun der, løytnanten der, hun var min favoritt av absolutt alle der inne. Mye av oppholdet når kameraet ikke ruller er akkurat som å være i militæret. Jeg vil strekke det så langt som å si at det å være inne på kompani Lauritsen, det kjennes ikke ut som at du er på et reality-program. Det kjennes ut som at du er i militæret, og så er det kameraer der som bare dokumenterer det. Kamerafolk har ikke lov til å snakke med deg. Lydfolka hadde ikke lov til å gå bort til oss for å bytte batteri på myggen uten å spørre befalet først. Når vi skulle bytte batteri på myggene våre, altså mikrofonene som vi hadde koblet på oss hele tiden, så måtte vi stelle oss opp, ansiktet inn mot veggen, og stå i rett mens de gikk bak uten å si et eneste ord og bytte batterier på myggene våre. Det var beinhardt militært regime fra første stund, og hun, fantastiske løytnanten der, hun var min favoritt av alle sammen, fordi mye tid og energi gikk til å prøve å få befalet til å knekke, altså begynne å le. Det var de som knakk oss ellers. Og det gikk nesten aldri, men de gangene man kunne skimte et lite smil i munnviken på noen, så var det alltid på hun fantastiske løytnanten. Men ok, så hun kommer inn på bussen, og så er det bare å hive seg rett uti det. De står og ser på og kommenterer. Folk er veldig flinke. Nora Haukeland hopper først, er forbanna god på det. Alle bortsett fra Alex gjennomførte, og det er jo en ærlig sak. Det er egentlig veldig mye bedre enn sånn det pleier å være. Så jeg føler at vi presterte veldig bra på baklengsstupet da. Stupet var greit. Litt overslag. Det går bra. Og så fikk jeg nummer 69. Og la meg bare snakke litt om det. Fordi da jeg hadde fått beskjed om at jeg fikk lov til å være med på dette programmet, så spurte de meg, hvilket nummer vil du ha da? Og så sa jeg, den ultimate drømmen er jo å få nummer 69. Og da sa de, det kan du bare glemme. Det blir for useriøst. Så jeg var helt sikker på at jeg ikke skulle få det, men så kom jeg dit, og så får jeg faktisk 69. Og det var veldig, veldig gøy. Veldig, veldig hyggelig. Helt til 30 sekunder etter at jeg hadde fått numret, hvor jeg da får kjeft for første gang fordi jeg lager for mye lyd og støy. Ikke nødvendig å bråke så mye i venteområdet. Så er det fysiske tester. Her endte jo jeg opp med å gjøre det veldig midt på treet, egentlig. Jeg ble litt skuffet av meg selv da, fordi jeg følte at jeg hadde forberedt meg veldig, veldig godt. Men det hadde jeg tydeligvis ikke. Så se her, etter de fysiske testene, så lå jeg nesten helt nederst, faktisk. Ja, det var såpass. Og det er jo i stor grad på grunn av pull-upsa mine, som jeg kunne jobbe ganske mye bedre med. Og så var det tid for løping, og det her er jo et tidlig sted hvor Universal Soldier Sealset viser seg som en helt ekstremt sterk soldat. Fordi han bare beina fra alle sammen. Og jeg la meg på tredjeplassen, riktig nok ganske langt bak Sealset, nesten et helt minutt etter en runde. Men jeg var veldig fornøyd med det, og her følte jeg meg godt forberedt. Før jeg kom inn på kompani, så hadde jeg en 3000 meter på under 14 minutter. Men fordi jeg var 17 sekunder over 14 her, så fikk jeg da 3 poeng i stedet for 4 poeng. Og jeg trengte egentlig poeng ganske sårt på dette tidspunktet, så det irriterte meg. Gul og grønn og blå. Så var det tid for den første appellen fra selveste, og det var Stas. Han er god på å skrive de talene der, og det er det her som liksom er startskuddet på ekte for kompani. Her ble vi alle sammen varme inni kroppen, og noen ble til og med ganske rørt. Er dere klare til å bli den beste versjonen av deg selv? Ja, oberst! Dette er vårt hjem.
Å, Rotan. Det er nydelig. Det er godt sagt. Det her setter stemninga. Jeg er sjukt stolt av at jeg fikk være en del av kompaniet. Og jeg er sjukt stolt av gruppa som jeg var der med. Vi var sterke, vi var gode. Og her er poengene kommet på brettet. Å, der var jeg fanken ikke særlig fornøyd, ass. Jeg følte jeg hadde jobbet beinhardt. Jeg følte jeg var godt forberedt til og med. Så da var det irriterende å ligge femt nederst. Jeg trodde jeg skulle ligge mye, mye høyere. Inspeksjonen går selvfølgelig til helvete. Det er ingen overraskelse. Da jeg var i førstegangstjenesten også, hele rekrutten, så gikk alltid inspeksjonen til helvete. Så sånn skal det bare være. Veldig mange lot seg frustrere av det der inne. Men jeg tenkte bare, vet du hva? Det får bare bli som det blir. Vi skal ikke få godkjent uansett. Så jeg følte meg egentlig ganske laid back og cool på det. Og allerede på dette tidspunktet så hadde jeg tatt på meg ansvaret for oppholdsrommet. Felles oppholdsrom. Det ble mitt faste vaskested så lenge jeg var der. Ja, så var det kunnskapstest, ja. Og her følte jeg at jeg skulle kunne hente inn litt grann poeng. Og her ser man, ja, jeg var på en del tredjeplass i kunnskapskonkurransen, og det hjalp meg jo veldig mye. Og så var det denne forbanna gjørmeløypa, da. Jeg er ikke laget, for å være helt ærlig. Vet du hva? Jeg bare går hardt ut, jeg sier jeg tror vi vinner det her. Så blir det flaut om vi ikke gjør det, da. Men herregud. Ting er flaut av og til. Vet du hva? Legg deg brett ut. Det er bra det, gutten min. Vi hadde avtalt at jeg skulle hive meg først i gjørmeløypa, og det gjorde jeg. Der, rett ned under tømmerstokken. Ikke like tøff som Nora Haukeland, som tok 50 tømmerstokker av gangen. Men det her er det vi gjorde i kompani, som resulterte i de morsomste bildene, i hvert fall. Det er det ingen tvil om. Og her fikk Klaumann litt mye, rett og slett. Og de skulle stå der som en slags mottakskomité, og eventuelt trøste folk som ikke hadde det bra. Hvis jeg sto der, hvor du så nå, at jeg sto og på en måte dro folk gjennom den siste tømmerstokken. Fordi det var veldig tungt, det greiene der. Så var jeg inn i dekkpressa. Da sto jeg på bakken og lot folk tråkke på meg. Og la meg bare si, etter gjørmeløypa, folk hadde de sjukeste blåmerkene på de sjukeste stedene. Hele fuckings baksiden av beinet mitt her var bare, det var helt svart hele veien nedover her. Etter at folk hadde tråkket på meg i den der fuckings skrå bakken. Og her fødes jeg på ny, ja. Og så var det den der skråtaket som var helt forferdelig. Det var så smertefullt, det var så vondt. Og vi holdt jo på og prøvde å gjøre det i en halvtime. Til slutt så sto vel jeg og Silseth nederst for å prøve å ha litt mer solid grep. Men det der var pokkeren meg tungt, ass. Og jeg er veldig, veldig glad for at de sa i denne episoden her at det er det vanskeligste pyramiden de har hatt der inne. At den var brattere og lengre enn før. Fordi jeg har sett det der på kompani tidligere og tenkt, det der, det skulle jeg lett klart. Men det var fanken så vanskelig. Til tross for dette nydelige øyeblikket her med den musikken som var sånn, yes, nå skal han endelig klare det. Han overvinner alle odds og klarer det til slutt. Det er det man føler skal skje her nå. Og så, nope. Men ingen av laget klarte det, så da ble det jo ingen poeng til noen. Herregud, vi gjorde alt vi kunne. Og så var det tid for øvelse tårnhopp i neste episode. Og her ser man jo et prime example på hvordan vi ble hjernevasket av å være der inne. Vi ler av hvordan de hjernevasker oss, mens de hjernevasker oss. Men greia er, når de sier, syng sangen, så må vi synge sangen. Og til slutt hadde vi gått hele fuckings dagen. Det er jo ikke mer i det hele tatt, men vi gikk ganske langt, liksom. Det var langt å gå den dagen også. Og sang Hoppeland-sangen om igjen og om igjen og om igjen. Og når det kommer til øvelser som øvelse tårnhopp, så står vi andre som ikke er i tårnet med hørselsvern på og synger Hoppeland-sangen i fuckings timesvis mens de andre er oppe i tårnet. Og det ta på syken det også. Etter å ha vært inne på kompani og ha sett kompani tidligere år, så føler jeg at den tingen som ikke kommer med i selve serien, men som er utrolig slitsom, er hva vi gjør når vi ikke filmes opp i tårnet. Fordi all ventinga er alltid erstattet av et eller annet gjøremål, og når vi er ute og går i skaven, hvis kameraet ikke er klar for at vi skal komme til det stedet vi er på vei til, så går vi bare en loop ut av stien vi er på og rundt i skaven, bare for å slite oss litt ned mens vi venter på at kamera og crew er klare, da. Og jeg må si at jeg følte meg veldig heldig på øvelse tårnhopp, og på baklengstup for den saks skyld. Fordi jeg er ikke redd for vann, jeg er ikke redd for høyder, eller ikke sånn, veldig redd for høyder i hvert fall.
Så disse tingene var ikke så veldig vanskelig for meg å bare gjøre. Det hjalp bare å prøve å huske den avmeldingen så godt som mulig, og jeg klarte det vel relativt greit her, om jeg ikke husker helt feil. Men ikke alle lar seg påvirke av høyden i like stor grad. Alle de som hopper kan de høre hjemme i prompeland. Ja da, baby! Nei da. Ja, så det er den delen av gjengen som synes det er litt gøy. Jeg gleder meg veldig, men jeg prøver å roe ned den gledingen. For hvis jeg ikke holder meg skjerpa, som jeg trenger ro for å gjøre, så kan avmeldingen gå ad undas. Godt sagt. Så Silseth, han koste seg, Maurstad koste seg, og jeg koste meg. Kunne brukt færre forsøk, men det der er jo veldig heldig når man er inne på et sted som Kompani Lauritzen, at man synes ting som det der er gøy, da. Så var det å dele målene sine med befalet. Og det var veldig fint. Det var første gang vi kunne snakke med befalet, eller vi, ja. Fortelle noe til befalet, og føle at vi liksom hadde mennesker som så oss, da. De var ikke bare beinhare strenghetsmaskiner. Det var tydelig at de var mennesker som så oss, og faktisk brøy seg om oss. Det var veldig fint. Jeg synes spesielt den delen med Silseth er utrolig fin, for han er så, åh, fy faen, jeg elsker Silseth. Så utrolig mye. Jeg blir nesten rørt av å si det, fordi han var den jeg lo mest av der inne. Og han var kjemperaus og lo tilbake av meg etterpå. Men han var også den personen som, når jeg ble tverr og vanskelig og ikke ville og var sint, så var han den som liksom arresterte meg. Og det var utrolig verdifullt for meg. Han fyren her er bare et helt vanvittig bra menneske. Ja, det gikk fint. Og så hjelper det jo også at han er skuespiller, så han har en måte å snakke på, sånn som der med Djupvik, hvor det bare virker som at det er en spillefilm. Så noen samtaler jeg hadde med Mikkel, så følte jeg at jeg bare var i en spillefilm, og det var faen meg jævla moro! Og så må vi jo i samme slengen ta øvelse Kinderegg, denne forbanna morsomme kinderløypa vi skulle gjennom. Og her følte jo jeg at jeg hadde noen styrke. Oppgaven Tower of Hanoi. Og det var akkurat Tower of Hanoi som jeg faktisk hadde øvd mye på. Jeg klarte ikke sove dagen før vi rykka inn, altså den siste deilige kvelden på hotell. Og så da lastet jeg ned Tower of Hanoi på mobilen min, fordi jeg antok at det kom til å bli en del av noe av det vi gjorde der inne, fordi det har vi alltid gjort før. Gamet masse Tower of Hanoi og lærte meg hvordan det fungerte. Vet du hva, akkurat de greiene her, jeg husker ikke hvem som vant her, fordi jeg husker at mer enn noe annet følte jeg meg bare jævlig stolt her av laget mitt. Men jeg tror vi tappte. Ja, så det var blått lag som vant. Det var, å fy fader, det var jevnt. Det var så jevnt, ja. Fy fader, Ulland. Og så var det det aller koseligste med hele oppholdet. De stundene vi var tilbake på kaserna. Og fikk framført helt fantastisk musikk av Rotan og Djupvik. Jeg tror rett og slett vi kutter den der. Altså, Kompani Lauritzen, frem til dette punktet, så får vi jo se da, hvor lenge jeg får lov til å være der. Var helt fuckings fantastisk å være med på. Takk for at du så på. Og beklager at jeg har vært borte lenge, men jeg har vært fuckings busy, ok?